Erik Botheim, 23 år, spiss, klubb Salernitana, 8 år på landslaget. Jeg har jo hatt en kronglite vei, berg- og dalbane vei. Vært mye her på Kringsjø da, spurt for Lyn hele oppveksten. Klubben i mitt hjerte. Så gikk jeg til Rosenborg som 16-åring. Da var jeg der i 5 år med et låneopphold i Stabæk som var mislykket. Og så terminerte jeg kontrakten i Rosenborg, og så gikk jeg til Bodø/Glimt. Utrolig kult. Det var en kjempeopptur i Bodø/Glimt, og så dro jeg til Russland. Og så havnet jeg i Italia. Skikkelig kok å spille i Salernitana. Fansen dør for fotballen, og det smitter over. Kul reise. Nå kommer et EM som jeg gleder meg utrolig mye til. Og blir det mitt fjerde U-mesterskap. Begynte hun på G15, og så har jeg fulgt alle stegene. Så utrolig kult og stolt over det. Drømmen er jo selvfølgelig pokalen, men det vet vi er veldig, veldig tøft. Det er utrolig mange gode nasjoner, og vi har en veldig tøff gruppe også. Men vi er også gode, vi også, så det skal nytes, og da skal vi prøve å overraske.